Hei, mitt navn er Unni Henning, og jeg er medlem i Drammen Golfklubb. I dag så står jeg her sammen med Douglas, som er proen i klubben vår. Vi har en helt utrolig fin bane i Drammen. Og i dag så skal vi snakke litt om hva medlemmene kan gjøre for å holde den sånn fin, mens de spiller golf. Og vi skal snakke litt om divots. Kan du forklare litt hva det er, og hvordan det skjer, og hvordan du reparerer det, ikke minst? Ja, det kan jeg. En divot, det er kalt for et oppslått turv. Vi kaller det for divots i golfspråk. Ja. Det er når du, uansett kanskje du slår et dårlig slag eller et god golfslag, så er det mest sannsynlig du tar en divot. Og den divot, det lager et hull i bakken, og divoten ligger et par meter fremover. Vi ønsker ikke at de som kommer bak oss, at ballen til de lander opp i et hull. Så der er det naturlig at vi går og henter den divot. Det tar bare noen sekunder. Og så legger den på plass med gress opp, og så trykker vi et par ganger på den. Der blir de folk som kommer bak oss fornøyd, for de lander ikke opp i et hull. Det høres helt flott ut. Men nå har du faktisk enda opp med slaget ditt i en bunker. Og kan du da fortelle oss litt om hvordan oppfører man seg som golfspiller i en bunker? Hvordan går man inn, og hvordan reparerer man, og hvordan lar man den være til neste mann? Ja, det kan jeg. Det er også viktig, fordi at vi ønsker å komme inn i bunkeren, og så finne at ballen ligger på et flatt lei, ikke oppi et fotspor. Det er meget viktig. Så det er først og fremst det er viktig når du går i bunkeren, at du går inn på den laveste sted, ikke den høyeste sted, for der lager du masse fotspor. Mm-hmm. Så gå inn på den laveste. Når du er ferdig å slå, så er det masse fotspor, så da er det ganske naturlig at du skal hente racket, ja. Og så racket i fotspor, så det ser like fint ut som når du også kommer i bunkeren. Der blir også de som kommer bak fornøyd, fordi at det er bra racket i bunkeren. Ja. Og nå er du kommet på greenen. Er det noe som man må passe på når man er på greenen og spiller golf? Ja, det første du må gjøre når du kommer på green, de fleste tenker at de skal liksom få minst mulig putt, men det første ting du må gjøre, det er at du må finne den nedslagsmerket som du har laget. Okay. Og det kommer ofte når du har en høy ball som kommer inn på green, og der lager du et lite hull. Så det er viktig at du finner det hull, og så reparerer du den med bruk av et pitch, green gaffel da, pitchfork på engelsk. Ja. Og det tar igjen bare noen sekunder. Hvis du ikke reparerer den, så kan det ta noen uker før det hull blir borte. Hvis du reparerer det med en gang, så er det reparert med en gang. Ok, nå har jeg kommet inn på green, og så har jeg funnet min nedslagsmerke. Den er ganske stor, så det er viktig å reparere den, eller så legger vi et stigmerke på green. Så jeg har tatt frem greengaffel. Det som er viktig er at du må alltid huske at ballen har ikke kommet rett ned fra himmelen, men den har kommet fra et bestemt vinkel, så den har skivet gress litt fremover. Så vi skal ikke grave opp, for der graver du opp jord, og der blir det sånn brun flekk på green. Vi går inn på baksiden, og så dytter vi gress tilbake fra hvor den kom fra. Og der blir det veldig pent. Og så tar vi putteren, og så rett og slett bare tapper den ned så det blir flatt igjen. Flott. Nå har vi snakket om tre ting som er viktige, og som jeg skal tenke på når jeg begynner på golfrunden min om litt av stund. Men, og tusen takk for at du har gitt oss en veldig god forklaring og minnet oss om hvordan man skal oppføre seg på golfbanen. Er det noe annet du har lyst til å føye til helt til slutt, Douglas? Ja, det er kanskje en ting til som jeg har lagt merke til de siste gangene jeg har vært ute og spilt golf. Og det er på tisteder. Jeg synes folk kunne blitt flinkere til å legge utlagt tispeger.
oppi disse små kasser som er der for de. For det ser ikke så veldig fint ut at de ligger strødd rundt på gress. Så husk å gjøre det, så blir det enda finere. Flott, tusen takk. Ja, vær så god.